Julia Blakstad. Det blir 7-1 seier over Arne og Bjørnar. Gratulerer. Jo, tusen takk. Det er ikke ofte man vinner så mye. Nei, vi pleier i hvert fall ikke å score så mye mål, så det er klart det er artig det. Og når vi har en smell forrige helg, og så kommer vi og reiser oss i dag, det er veldig gøy. Ja, det er ekstra artig etter semifinaletappet, kanskje? Ja, det er klart det. Når folk begynner å stille spørsmål, og man taper 4-0 der borte, og har egentlig et håp om å ta med den seieren, så er det klart at det er deilig å komme tilbake og vise at vi fortsatt har nivået inne. Ja, fra 0-4 til 7-1, det er jo nærmest som natt og dag resultatmessig sett i hvert fall. Ja, det er absolutt, og så er jo Vålerenga kanskje hakket bedre lag enn det Arne Bjørnar har vært i år i hvert fall. Så det er jo klart at det også har litt å si, men vi har slitt mot Arne Bjørnar før i sesongen, og vi har slitt tidligere år, så at vi får det til løsning i dag, det er veldig gøy. Hva som gjør at det løsner så gærlig i dag? Nei, jeg tror det er litt flere faktorer. Det kan godt være det at vi har litt lyst til å revansjere. Det tror jeg er en av hovedgrunnen til at vi går opp på det her og har såpass energi som vi har i dag. Og så får vi det offensive spillet til å sitte bra. Og da, når vi da skårer på de sjansene vi har i starten av kampen, så gjør det litt lettere utover. Inngangen til kampen, hvordan var den? Skulle dere gå hardt ut fra starten? Ja, vi ønsker jo på en måte å styre spillet i stort sett de kampene vi spiller, og det er jo det som er planen i dag også, å gå ut og ta tak i ball, spille vårt spill, og det synes jeg vi lykkes ganske bra med i dag. Og så er det klart at det alltid er ting å ta tak i og ting man kan gjøre bedre, men 21 seier alt, det må vi se oss fornøyde med. Ja, det er vel tidens største for Rosenborg i hvert fall. Ja, det tror jeg nok det er. Jeg lurer på om det er 4-0 eller noe som har vært det forrige resultatet, så det er jo en god del mer mål enn det, så det er artig. Så det er artig å gjøre det på hjemmebane og i rosedrakte, med tanke på kampanjen din. Absolutt, det er veldig artig, og mye folk på tribunen og sånn også, så det er veldig, veldig gøy å få kunne bidra med det. Og du bidrar med 2 mål. Ja, det er jo en stund siden jeg har spurt sist i serien nå, så jeg snakket faktisk på det før kampen at nå var det på tide å få satt en i golden, så da er det gøy når det blir 1-2, så veldig artig. Ja, du skulle ha 2-0 målet, men så reduserer de til 2-1 rett etterpå, men andre målet ditt, da er vel serien sikret? Ja, det blir jo, vi starter jo ganske bra i andre omgang og får vel 2 kjappe der, så da er jo seieren i boks, men det er klart at det er unødvendig også å slippe det målet på 2-0 der, hvor vi egentlig har veldig god kontroll, og så er det vel nesten rett fra spark at de får seg en sjanse der, så det skal ikke skje, men alt i alt så må vi si oss fornøyd, det er vel det eneste de slipper til. Hvordan av de 2 målene dine er du mest fornøyd med? Nei, på det første målet så kom jeg jo inn i boks, og det er jo noe man øver på som kant å få komme inn der, så jeg er ganske fornøyd med den bevegelsen egentlig, og så er det et veldig bra legg av Synne som treffer meg bra der, og så andre målet så kom jeg jo egentlig litt alene mot keeper, så klarer jeg å beholde roa, og så har jeg kanskje slitt litt i de situasjonene før, så når man ser den gå i mål, så er det deilig det også. Jeg er lettere å holde hodet kaldt i sånne situasjoner når man leder fra før og er ganske komfortabel. Ja, det er klart det at hvis det der hadde vært en avgjørende situasjon, så kan det hende at man kjenner litt mer på press, og så har jeg kanskje litt mindre tid der enn noen jeg har hatt før sesongen hvor jeg har bommet da, så da rekker man kanskje ikke å tenke så mye heller, og da går det ofte bedre da. Hvis vi ser på tabellen, avstanden opp er vel ganske stor til Sandviken. Det er 7 poeng med en kamp vi har spilt. Ja. Hvordan ser du på det? Er gullet godt? Altså, alt kan skje i fotball, men Sandviken skal jo rote litt da, hvis vi skal ta det nå. De ser veldig stabile ut og har hatt en sykt bra sesong, så jeg blir overrasket egentlig om de roter de siste kampene, men så klart vi kommer til å kjempe på og gjøre det vi kan, og ta de poengene vi kommer til å kunne ta med oss, så får vi se hva det holder til, om det er gull eller sølv, men vi skal i hvert fall gjøre det vi kan. Men i etter bransjen, det er avstanden ganske stor når vi som ser ut til å ta på. Ja, absolutt. Hvis LSK taper i dag, så har vi vel en god margin bakover der også, men jeg tenker ikke at det kan bli noe hvilepute for oss. Vi ønsker å ta med oss alle poengene i de resterende kampene, så da må vi bare jobbe godt igjen. Og neste kamp er nettopp Lidstrøm. Ja. På onsdag, hjemme. Ja, hvis de taper i dag, så kommer jo garantert de til å være revansjesugende. Så nei, vi må bare ta opp hansken og jobbe på, og så må vi resultere godt etter den kampen her. Så skal vi suge litt på karamellen nå, og så er det på igjen på mandag. Men taper de i dag, så er det 8 poeng ned. Og hvis dere slår dem på onsdag, så er det 11 poeng med 3 kamper igjen. Ja, da er vi vel sikre. Andreplass i hvert fall. Så nei, vi får prøve på det, absolutt. Men som du sier, LSK tror jeg ikke har gitt opp, selv om de skulle gå på en blem i dag. Slår de oss igjen, så er det jo plutselig bare
er det fem da, kanskje. Så det er klart at de kommer til å gi alt, og det må vi gjøre. Men som i verste fall det fem poeng, og med tre kamper igjen, så skal jo ikke gi bort. Nei, nei, absolutt ikke. Og som jeg sier, vi kommer til å prøve å vinne hver eneste kamp vi har igjen. Og så får vi ikke bry oss så mye om hvordan det andre går, men vårt mål er jo selvfølgelig å slå LSK. Mm. Det ser jo uansett ut av å gå mot selv, sånn som det var i fjor. Da sa man at man skulle bli bedre enn i fjor, enn man blitt det. Ja, det er jo noe vi må ta en evaluering på etter sesongen, men vi har jo fått opplevd, vi hadde jo et Champions League-spill som var veldig artig å være med på. Vi har fått spilt treningskamper mot Wolfsburg og Barcelona, kjent på det nivået der, og kommet et hakk lenger i cupen enn det vi gjorde i fjor. Og så må vi jo se hvordan serien ender da, og ta en evaluering etter sesongen. Men det er klart at det er i så fall ikke bare vi som har tatt steg, det er jo de andre lagene og ønsker jo akkurat det samme, og ønsker jo å bli bedre for hvert år som går, så om det ikke blir gull i år, så betyr ikke det nødvendigvis ikke at vi har blitt bedre. Er man fornøyd med sølv? Jeg tror nok kanskje det blir en litt bismak å få sølv. Det er klart at vi har gjort en god prestasjon, men etter i fjor så ønsket vi å toppe det vi gjorde da, og da var det sølv, så det er litt sånn gull som står igjen, men alt i alt sånn sesongen er nå, så tror jeg vi skal være fornøyd når vi står der med sølv etter slutt. Da ønsker jeg lykke til videre, og tusen takk for intervjuet. Takk skal du ha.